Et viktig, kanskje det viktigste punktet når det gjelder økonomisk utvikling i det sørlige Afrika, har å gjøre med synet på tid. I Afrika eksisterer en nåtid, en meget lang fortid, for fedrene spiller en avgjørende rolle i de fleste sammenhenger, og praktisk talt ingen fremtid. I Tanzania har vi et ordtak som sier at tiden kommer, i motsetning til i Vesten, hvor den sier at tiden går, og hvor vi lever i våre planer og fremtidsutsikter. Konsekvensen av en slik leve-i-nuet-tankegang medfører ofte at planlegging er dårlig og utilstrekkelig, kapitalakkumulasjonen og kapitalkostnader neglisjeres, og at vedlikehold, særlig det preventive, utføres i lav grad. Mange nystartede bedrifter synes å være fornøyde hvis de går med et positivt dekningsbidrag fra det ene året til det neste, og setter ikke av midler til reinvesteringer og nyinvesteringer. På begynnelsen av 90-tallet deltok jeg selv i en evaluering av en kjemisk subsektor i Tanzania, og det var typisk for de fleste bedriftene i sektoren at de ikke var bærekraftige på lang sikt.